I denne videoen skal vi se på noen eksempler der vi kan bruke Pythagoras til å regne ut en ukjent side i en trekant. Så vi kan se på en trekant her som har selvfølgelig tre sider. Det er en rettvinklet trekant, det betyr at vi kan bruke Pythagoras på den. Den ene siden er 8, den andre er 6, og så vet vi ikke denne, så vi kan kalle den for x. Det vi vet ut fra Pythagoras, det er at denne siden her, hvis vi tegner et kvadrat ut fra den, nei, var ikke det et veldig fint kvadrat da, men hvis vi gjør det, så vil det kvadratet her, det vil være like stort som dette kvadratet som vi kan tegne ut her, pluss et kvadrat som vi kan tegne ut her. Det vil si, disse to arealene her skal være like stort som det arealet der til sammen. Og en annen måte å si det på, det er at x, altså arealet her da, hvis vi regner det ut, arealet her, dette er et kvadrat som har sider x hele veien, og arealet av et kvadrat, det er side ganger side, det vil si arealet er x ganger x. En annen måte å skrive x ganger x på, det er x i annen. Og arealet her, det er da, her har vi da et kvadrat som har sider 8 overalt. Arealet her er da 8 ganger 8, altså 64. Og her har vi et areal som er, skal vi se, her har vi et kvadrat som er 6 på alle sider. Det vil si arealet er 6 ganger 6, altså 36. Det vil si, vi vet, dette arealet her er lik det pluss det. Det vil si, x i annen er lik 64 pluss 36. Det vil si at x i annen er lik, her får vi, skal vi se, 30 pluss 60 det er 90, pluss 4 pluss 6 det er 100. Ok, så nå vet vi at arealet er 100. Ok, så kan vi prøve å tenke på dette på flere måter da. Hvis arealet er 100, så kan vi tenke at vi har et kvadrat med noen sider. Alle sidene er like siden det er et kvadrat, og vi vet at arealet er 100. Hvor lang er en side da? Dere har kanskje tenkt dere frem til svaret, men for at vi skal få 100 som areal, så må sidene være 10. Fordi at arealet regnes ut, vi tar side ganger side, så 10 ganger 10, det er 100. Men en litt mer gyldig, altså en måte som vi kan regne ut hva sidene må være, uansett hvor lett det tallet her er. For eksempel hvis det hadde vært 134, så ville det vært ganske vanskelig å regne ut bare i hodet. Så en måte som alltid fungerer, det er at vi tar kvadratrot på begge sider av denne ligningen her. Så hvis vi gjør det, så vi tar kvadratroten av x i annen, så får vi x. Det er derfor vi tar på begge sider. Og kvadratroten av 100. Så kvadratroten av x i annen, det er x. Og kvadratroten av 100, det er 10. Så her har vi funnet ut at den siden vi manglet, den var 10. Så kan vi se på et annet eksempel. La oss si at vi har en trekant her, der vi kjenner denne siden, den er 15, denne er 12, og så vet vi ikke hva den siden der er. Men det vi vet ut fra Pythagoras, det er at hvis vi tegner et kvadrat her, så skal arealet av det kvadratet være det samme som arealet av dette kvadratet som vi kan tegne ut her, pluss det kvadratet som vi kan tegne ut her. Det vil si, 15 i annen, det skal være lik 12 i annen pluss x i annen. Og nå har vi en ligning her, så vi kan flytte litt på ting. Først så kan vi gange ut 15 ganger 15 og 12 ganger 12. I annen betyr jo da ganget med seg selv. Sånn. Så 15 ganger 15, da kan vi si 15 ganger 15 det er samme som 10 ganger 15 pluss 5 ganger 15. Så da får vi 225. Og 12 ganger 12, 10 ganger 12 det er 120, pluss 2 ganger 12 som er, da blir det 144. Sånn. Så kan vi ta og trekke fra, vi kan trekke fra 144 på begge sider, sånn at vi får x i annen alene. Så 225 minus 144, eller ikke 144 minus 144, pluss x i annen.
se, det skal være igjen. Sånn, her får vi 144 minus 144, det blir 0. Og her får vi 225 minus 144, det blir, skal vi se, hva blir det? Det blir 81. Så 81 er lik x i annen. Så som i sted, så kan vi nå ta kvadratroten på begge sider. Så kvadratroten av 81 er lik kvadratroten av x i annen. Kvadratroten av 81, det er 9. Og kvadratroten av x i annen, det er x. Det vil si, vi har funnet ut at den siden vi manglet, den er 9.